Ja. Ja, ok. Du er for langt med 20-50 skilter. Ja, det er bra. Hei, hva ball var det? Lå den bak lomma? Kom igjen. Atle. Ja, skal vi se. Ja, for sjå. Bare gled. Ja. Ser du han? Spiller dette slaget med ikke så mye spinn, sikkert ikke så mye høyde. Litt mer så å sitte på pinnen. Hvis du vil lære å slå de her slagene i Karsten, så må du komme på kurs hos Bårdskolen. Ja. Bårdskolen.